Du har havet lagt seg flatt, solen er på vei opp, og færafisken er på plass på grunnene. Dette her er Havfiskeskolen. Da er vi på vei ut etter den store torsken. Jon Ivar her, han skal fortelle oss hvordan vi går fram for å få det til. Ja, ut på Temba der vi skal ut og fiske nå, så har vi ofte hatt god erfaring med blå pilker. Her er det en Søvik Røst, den har et lavt tyngdepunkt. Hvis det er mye strøm og litt djupere, så kan det være en god pilk. En favoritt på torsken er jo da Søvik Torsken, naturlig nok. Den er også i blå. Kan også bruke andre farger, men den dekker litt større område på grunn av bananformer. Hvis vi skal opp på grunna, så har vi da en liten sånn pilk på et par hundre gram, som ligner på en sei. Og det kan jo trigge den litt ekstra når det er grønt og vi kan fiske litt lettere. Så da er vi vel klart å fare ut. Jeg pleier å bruke ganske rolige bevegelser da, for å agne til å gå skikkelig. Så når du da kjenner at det napper, så er det bare å klaske til. Så der. Der var den. Ja. Der er den, vet du. Får det litt større nå, så blir det enda bedre, vet du. Ja, da er vi i gang. Tembatorsk. Ikke den største, men fin fisk. Her på blå pilk. Nå tror jeg vi har fått på en fin torsk her. Kjentes det veldig bra ut. Tatt noen meter med snøra. Jeg skal til venner en OK fisk dette her, altså. Vi begynner å se nede her. Så det er en fin torsk som har tatt pilken. Da sitter munnviken. En bra fisk.